Et 5 år gammelt krav om at 5% av nye statlige ansatte skulle kunne ha nedsatt funksjonsevne, eller hull i CV-en som det heter, har havnet på historiens skraphaug. Den rødgrønne regjeringen skrev Aftenposten for helgen. Kravet om de 5% med nedsatt funksjonsevne, det ble innført av Solberg-regjeringen, men nå er det altså bort. Og Torbjørn Vereide, stortingsrepresentant fra Arbeiderpartiet og medlem av arbeids- og sosialkomiteen. Hvorfor trenger vi ikke dette kravet? Altså, det er jo et 5 år gammel setning uten noe særlig med virkemiddel. Det man så, det er at man innførte det. Det har ikke ført til noe særlig resultat. I Hurdal så har vi sluttet å snakke om dugnad, og så sier vi heller at vi skal inkludere flere med nedsatt funksjonsevne. Sånn at dette her dugnadsbegrepet som Høyre har innført, og som jeg får veldig mange reaksjoner på fra folk som har nedsatt funksjonsevne, altså det er litt sånn paternistiske, nedsettende, vi skal være snille og greie, og derfor tar jeg inn i arbeidslivet. Den måten å snakke på, det slutter vi med. Men man har ingen målsetting lenger? Jo, vi sier at vi skal ha flere. Og så kan jo Henrik og Høyre tolke det som at vi skal gjøre dårligere eller ha lavere ambisjoner enn det Høyre hatt, men jeg mener at det, flere betyr flere. Ja, Henrik Asheim, der introdusert allerede, stortingsrepresentant og nestleder i Høyre, det var jo din regjering som innførte dette, og dere har reagert på at det er fjernet, men hvis ikke det har ført til så mye flere stillinger, så må man kanskje gjøre noe annet? Men det har de jo gjort. Det er jo til og med evaluert, og man viser at det har ført til at flere av de som har nedsatt funksjonsevne eller hull i CV-en har fått jobb i staten. Og det som var kravet, det var at 5% av nyansettelsene skulle ha denne bakgrunnen. Og grunnen til det, og grunnen til at vi satte det prosentkravet, det var jo nettopp fordi da har du noe å måle på, rapportere på, vite om det faktisk skjer. Det betyr også at noen departement som ikke klarte det, måtte svare for hvorfor de ikke klarte det. Men det førte jo til at flere av disse menneskene kom inn i arbeidslivet, og jeg synes det er, altså du kan kalle det hva du vil for min del, det er noe rart med å ta bort et målbart parameter som gjør at ikke bare departementene, men alle offentlige etater for eksempel, skal ha den oppmerksomheten og tenke gjennom hvem er det vi tar inn på intervju, og hvem er det vi ansetter. Og jeg synes også det er litt umusikalsk når vi har en regjering som har brukt høsten nå, da, både finansministeren og arbeidsministeren, på å fortelle folk at de må stå opp om morgenen, og det må lønne seg å jobbe, og folk må komme i jobb. Og så tar man bort et av de virkemidlene vi har for å nettopp sørge for at de som vi vet at blir diskriminert i arbeidssøkersituasjoner, nå får en bedre mulighet. Det er borte. Ja, svar på det, Vereide, for det har jo vært nettopp poenget til flere av dine partifeller i regjeringen og fra Samarbeidspartiet Senterpartiet, at det er også arbeidsgiverne her som har et ansvar, og hvis man da tar bort et sånt mål på 5%, så er jo ikke ansvaret like stort. Altså, det er jo en buffé å velge av hva man skal begynne med her, da. Når det gjelder det med å komme seg i arbeid, så er det klart at ja, vi vil inkludere flere enn det vi tar til ordet for, og så er det jo en del som var redd for at det betyr at vi skal innføre høyrepolitikk. Det er ikke tilfelle. Når det kommer til inkluderingsdugnaden og inkluderingsmålsetninger, så sier jo vi nettopp det at vi skal ha flere inn i arbeidslivet med nedsatt funksjonsevne. Det står i Hurdal. Det er veldig forpliktende, og vi har tiltak, konkrete tiltak som gjør at det skal være mulig. Som for eksempel en ting som jeg tror vi og Høyre er enige i, er nettopp det at kravet om at man skal kalle inn og kvalifiserte folk på intervju som har en funksjonsnedsettelse, det forblir. Vi gjør det nå et nytt grep, enklere for arbeidsgivere å ta inn ansettelser med folk som har nedsatt funksjonsevne, uten at disse lange byråkratiske prosessene må bli gjennomgått. Og det er tiltak som fungerer, det er det som er poenget mitt. At den setningen, den prosenten som man ikke klarte å få til i det hele tatt, det er ikke et fyrtårsholdet. Den prosenten da den ble vedtatt, så kom den sammen med en lang rekke tiltak og bevilgninger på nesten 200 millioner kroner til NAV. Det var ikke sånn at vi bare satte den prosenten, men hvorfor er prosenten viktig? Jo, fordi når du sier, ja, men vi skriver i Hurdal at vi er for arbeidsinkludering, du finner ikke en politiker på Stortinget som er mot at arbeidslivet skal inkludere flere av de med hull i CV-en eller nedsatt funksjonsevne. Spørsmålet er, hvilke virkemidler har vi for å vite at når vi ber privat næringsliv om å gjøre det, hvilke virkemidler har vi for å sørge for at staten også gjør det? Og de dårligste på dette er offentlig sektor. Og da satte vi det målet rett og slett fordi det betyr at hver gang en statsråd eller statsministeren, den gangen vi styrte, nå har vi en statsminister som, jeg vet ikke om han har fått det med seg at dette er borte, så har det trykket på, så betyr det at de har styringsdialog med sin etat, så sier de hvor stor prosentandel av nyansettelser har hatt denne bakgrunnen. Det er kjempeviktig for å øke oppmerksomheten og for at de som ansetter faktisk gjør det. Og det dere har erstattet med nå, det er en setning som alle kan skrive under på, men dere har tatt bort virkemidlet.
virkemidlet for å sørge for at det skjer, nemlig det målsetningen om at det skal være 5%? Virkemidlet er jo ikke den prosenten. Virkemidlet er jo alle summen av alle de konkrete grepene som faktisk gjør det enklere å få flere med en nedsatt funksjonshemme inn i arbeidslivet. Men hva har blitt enklere ved å fjerne setning? Nei, altså, poenget her er jo at setninga er et villspor, fordi at det handler om en inkluderingsdugnad. Det handler om at nå kan vi klappe oss på ryggen med at vi har en målsetning som aldri har blitt oppfylt i Høyres regjering, og det har ikke blitt oppfylt i vår regjering heller. Poenget er at vi må bort fra setninga over på tiltaka. De tiltaka, de gjennomfører vi nå. Men så mener jo jeg at i offentlig sektor, så spesielt i kommunene kanskje, så er det fortsatt en lang vei å gå for å gjøre det enkelt nok for de lokale initiativene og å slippe inn de kreftene som har nedsatt funksjonsevne eller som har utfordringer med ulike ting. Og når man uansett ikke nådde den 5%, man klarte vel ikke halvparten en gang ifølge Aftenposten-oppslaget Asheim, så kan man vel kanskje tenke at det var ikke helt riktig? Jeg tror ikke man skal tenke sånn om mål man har. Jeg tror man da skal se på hvordan man kan nå dem. Og bare for å ta noen eksempler. I 2019 så var det 274 mennesker som fikk jobb innan dette. I 2020, 333. Det var flere mennesker. Det er enkeltmennesker som vi vet blir diskriminert i arbeidssøkersituasjoner, og som nå kom inn fordi man nettopp hadde det virkemidlet. Og jeg sier ikke at det er det eneste virkemidlet, derfor vi har foreslått mer til arbeidsmarkedstiltak enn dere har foreslått, derfor vi foreslår mange flere tiltak, og gjorde det også da vi innførte det. Men det dere har tatt bort nå, det er et veldig viktig styringsverktøy som gjør at, for å være helt ærlig, en statsråd fra deres regjering eller vår regjering måtte sitte og svette dette studiet med Espen Aas hvis man ikke nådde det målet. Nå har dere tatt det bort, og så har dere bare sagt vi vil ikke måles på det, for det er så vanskelig å nå. Det er veldig lave ambisjoner for å få flere mennesker i jobb. Mm. Ja, hvordan skal dere da sikre at tallet nå blir høyere, som i alle fall har økt, selv om det har vært langt unna 5%? Altså, Henrik prøver jo å få det til å framstå som at det står eller faller på denne setningen. Om det er det som får en statsråd til å svette hvis man, om man klarer å inkludere folk eller ikke klarer å inkludere folk. Det er tull. Ja, det er ikke det som er tilfellet. Det som får en statsråd til å svette er jo om man ikke klarer å lykkes med det. Sånn at tiltaket her er jo det man handler om. Henrik prøver å få det til å virke som at den setningen er liksom the holy grail of virkemiddel, men det er ikke tilfellet. Så det vi må gjøre, det er summen av alle enkelttiltakene som vi nå gjør i NAV, som vi nå gjør i statsforvaltningsloven, som vi gjør i mange andre deler av samfunnet vårt. Og så mener jo jeg, og dette gjør meg litt sånn forbannet, at vi må slutte å snakke om folk som en dugnad. Vi må se ressursene i folk. Hvis man har lyst i en bedrift, enten i private eller i det offentlige, har lyst å få en som er en problemløser, få nå igjen en person med, som har vært i halvt liv i rullestolet, som har cerebral parese, eller hva det måtte være. Det er problemløsere. Det er ikke en dugnad å ta inn de folka. Det er folk som vil være en verdiskaper. Mm, altså, absolutt. Jeg er helt enig i det. Man skal ikke se på det som et problem. Tvert imot, dette er ressurssterke mennesker. Men når man da snakker om dugnad, så handler det om at hvis man forventer dette av private bedrifter, for det var det som man fikk til, en avtale mellom de private og det offentlige, om at man skulle ha denne oppmerksomheten og ha det prosentmålet. Så når du da tar bort det, så har du egentlig ingen måte å holde den oppmerksomheten oppe, for det finnes veldig mange fordommer hos både HR-eksperter og alle de som skal ansette folk og direktorater overalt, som gjør at dette er grupper som blir diskriminert når de søker jobb. Og når du tar bort det parametret, så tar du også bort oppmerksomheten. Og det andre som er trist, det er at det betyr at alle statsrådene i Støre-regjeringen har mistet en oppmerksomhet som vi hadde, som var veldig, veldig viktig for å sørge for at flere mennesker kom i arbeid. Da setter jeg strek. Kommunal- og distriktsdepartementet, som er ansvarlig for dette, kunne ikke stille i studiedag, men takk til Torbjørn Vereide, stortingsrepresentant fra Arbeiderpartiet, Henrik Asheim, stortingsrepresentant fra Høyre, begge medlemmer av Stortingets arbeids- og sosialkomitee.